Ta omlai 20 minutter farner, gjør vi 36 trusti urslit. Christian Morsen og Jakob Borg spiller vel sammen. Innfyrre kommer storspillende Barry Olsen. Han utplasserer Trygva Askam og FC Høyvudsmalnon. 1-0. Jalkrum Elter gjør til 2-0 enn han løt i at han nå. Ta Jan O. Tarnavor slipper å renne inn i brottstegn etter Hotna Spars. FC Høyvud får en gilta målaga kom innanför dysten ta Jørgen Meidelberg slipper pura laser mot Meinarde Johansen. Men skottet för Dix fram vid ståndjene. 2-0 var han ikke vannluka for i undertippa av høyviskingarna er for til Holdagsvei. Men bant for i Holdag atter gale. Utanfor myndena legger Johan Ellingsgaard en 4. Trygve bjerka skotten fra Jalkrummet, men for ikke gjørs vid returen til Jakob Borg. Og 1 minutt at han avviser på 36-erne hvordan latta kan gjerast. Bare til Jakob, så spiller han pura frian Simon Johansen. Holdagsstøvan er 4-0 på 36. Vi ikke mer enn byrja oppa 17 halvleik, så er Jakob Borg atter oppa spil. Og atter vi går hjelp fra Barry Olsen. Så er 5-0. Eleveringen fra Barry er av høvnstøyen. Christian Morsen vil eisen slippe opp i parst. Teker Kjærtsnøy i egnar henter, 6-0. Christian Morsen åsar eins og resten av B36-linjen av spilletleie i løtene. 6-0 kan Johanek ta et av beste erfarner 35 minutter av dessen. Men sannlagen var at det kunne være minst slukt. Tøy var det ikke for Trygve Askam og Åhepne, hei B36 finnes jo enn flere mål. Tarkvøyte er to ikke helt littner enn. Jakob Borg finner Magnus Olsen, så er 6-0. Det kan bare stedfestast av munnen i middelen 8-lige i Vodafone-deltene og et fyrstedeltelig er himmelvøyer. FC Høyvøk får et trøstemål mot i enda noen. Det er Sondaf Jakobsen som skårer. B36 vinner 6-1 og er klar til halvfinalene om Lagman Steibe. Gudmund Nilsen kjører bestremet strys ved alle backlinjene og får lagt bolten ut til Hans Paula Samuelsen, og så er stående 8-0 til utlige. FC Sorøy sværer atter i fyrre holdet. Bolten kommer inn i brottstøyen og brottspark til Soringar. Jon Krossla Bolsen skyter 8-8. Og etter røysene stående i Hollandsnån. Point etter stegjen tekker bestremer etter løslene, og i første minuttet etnast er Gudmund Nilsen å skåre til 2-1. Stående gjør bestremer gjert oppa til bedre luttla løtt og 17. Kristoffer Jakobsen vil feltet i brottstøynen til FC Sorøy, og dømmer Ransen Juros pågår av brottsparspletten. Toppskytten gjør bestremer i fjør Arnbjørn Hansen teker, og han øker løslene til 3-8. Webe Sundberg vil ikke mekne finne nekka særlige målmålager, men etter 3 målet gjør bestremer for heimalige nekka gauar målager. Men det etnast ikke å få flere mål, og det hjelper heller ikke på stående at de får en mann utvurstand. Martin Tausen færser 17 gula kort etter å ha taklet Arnbjørn Hansen heldur herliga. Og i stegen er det bestreimor som stedfester siren. Og i søgnasta minuttet skårer Leif Niklasen til 4-8. Bestreimor er i halvfinalene og i stepakappingene. Etter disse sjokkbrygjene teker Heimali iver og hever løytlige Iva. Men Malmö-løggene er ikke der større første lødna. Leie godt av Arnfinni og Tøymner Ultras og tar døytja søgner menn. Da 20 minutter er løgter er mal i Sarsborgjere. Bolten blir sendt ut til Sølva Vatnamar i høyre søye. Lorvishingren legger en funnet bolten 4 her Sonny Olsen for panna. 8-0 og som vera mann godt leie at Tom Josablav i skulden. Finne Justinesen er nærvig at økja lød og 17. Men Tore Thomsen og Aristide får i fela bant bolten borster.
Og hinenda nån røyne Nikolaj Eriksen seg vid skåte som Gesatori ma I fotla langt fyrir at bjerga. En aberrand. Stig Roar fengar et innkast, slipper fram vid attasta skansan og Tjavujingen Niklas Niklasen og pura fruer. Og I stedet for å sette beina kaos mot Malnon, røyne normæren at lappa bøttene på Gesatori som kommer ur Malnon, men skåte fyrir vi syner av. Arjaman trusta beina veien I starten halvleitje for å få utjannande Mali og tar kom òsne til nekrar fynar Malmö-lagar. Her Stig Roar Hagster, men fer ikkje stort bøttene mot Malnon. 15 minutter etter av Dystnon, Alex Mellemgaard teker frispark, og inn I brostein Aristide Hagster, Javna Grøtøyt, og Arnfinnur ikkje nøkte vi gongtena. 5 minutter for Dystalog sløsa tar I Vujingaverine. Bøltren enda til Kenneth Jakobsen som høkker til. Men hesefer Bjergar Stongen virrande steba vinnarnon. Det kommer ikke mal I vanlige løgtøyne, tog man langt løgtøy til for at avgjøre Dysten. Vujingar hever beste røntene I langt løgtøyne, da Sonny Olsen sender hetta frispark med Malnon. Tore Thomsen Bjergar, og heldur han ikke mal kommer I langt løgtøyne. Dysten skal avgjøres vid brosparskapping. Sonny Olsen fister, 2-1. Sjøne Bjergar Gesatori skåtene fra Gunnar I Haraldsen. Salve Vatnamar skorar trygt, 3-1. Nikolaj Eriksen minkar Ramonen, 3-2. Sam Jakobsen til 4-2. Morten Urhørg, 4-3. Atle Gregersen, 5-3. Evrad ble frekt til 5-4. Så kan Finnur Justinesen kjøta Vujing I halvfinalena. Men Tore Thomsen har lustan av og Bjerkar. Stig Roar kan vi skåra få Janva I rockskapen atter. Men Gesatori vil dagsens med I Sarpsborg til han Bjerkar brottsparsenon. Vujing vinner 5-4 og spats I halvfinalena og I kappinsen om Løkmansteibe. Tui fingu UF-leikarnir løyvi til å ha bøltenegg I fyrraleikje, men til utan å skapa det høytstørre Malmö-leikarnir. Men I skjeidsunum nutte få toftamenn sin fyrsta verilige Malmö-leika. Ta I sera kvitje Daniel Pauli Høygård vil sendra steg I høgru. Han legger bølten vel I 4 og gjør så vel. En dente til 8-0 til Bjørtrus. Distrin var til tøye mester av helden høren spjallet. Men det var ikke 4 møter endan I fyrraleikje at domar fyrst fyrir hei Ostaflysen av loftet. UF vurs til tøyer ser det godt samanspel, og det det utgjavende malet og godt døme om. Og sindra småspallet atra vøtlun endar vi, at Kai Ennigar sender en lenka sending fram til Aka Petersen, og kom fram vi. Han drever sindra inn etter, skyter, og så støvan 8-8. Tofta vi han ansei sera vel etter Rekko Jakobsen, men en skjelfyrst 7. minutte, fer Rekko godt plås å dekka bulten til seg. Og han gjør ikke mættere enn å smekka bulten ur 30 metrum og bønnes I malet, til støvna 2-8. Og akkurs mal av klaksutkynsene. Bara 30 minutter etter at UF kom I 8, fer Bjørtrus at heldur Ivarsson brottspark. Ta Paul Johannes vil feltur UF brottstøynen. Brottsparket teker til han rutinerer Øssel Hansen, og han svuker ikke allite. 2-2 og 8 spenninger I Fuglafjord. Da det restet av 5 minutter av de vanlige leiktøyene, tro Bjørtrus leikere og Viasfolk, at Siersmål var kommet I hus. Paul Ennigar så åheppen å høtta bulten I mål, men domar heldur at Keita hever skump under Paul. Men gjør sliter, og igjen I røynt at avvarska domaren lujer Kai Ennigar brottliga svenadegen. Nei Kai, hatta tøyma vi ikke suttja vøtlun. Og I ivetøyne kunde Paul Johannes avgjørst distin, og hatta skulle bare ikke være dævren til Toftamon. Langt løgtøy måtte til, og begge linje høtte sine målmøylegar av få mål. Men da det restet I 8 minutter av langt og løgtøyne, kom rettelig dramatikker I løgtjen. Karl Løtjen vil sende av sted, kom inn I brottstøyen, dekte Karl, og takk for 0 centum brottsparsk. Hjelpardomaren vil til å hava året av domaren. Hans sjølnammer at talan ikke en brottsparsk. Så I samråd vi hjelpardomaren vil brottsparsk kolddømt, og Karl får seg 17 gula kort for film. Ordet vurste nu 120 minutter, og vennjerne bayer hadde skriva sine lepar, og sier hvor skulle kjøtta brottspark for begge linje. Men så henter hetta. Frittaf I lampan fengar bulten fra en bjottrukjera. Verjan lengt fram I vøtlun, og så gjørs Øssur Dalbo dagsens etja I essensera underhaldande distene.